Hei, folkens, og venten at du er velkommen til min leilighet som jeg skal vise dere. Det er selvfølgelig også 5. mai som er rekordet blandet på. Og det er selvfølgelig da min børsdag, og jeg er da 36 år, selvfølgelig. Og så skulle jeg ha hatt i dag et lite selskap da, med en liten del av familien min. Så kan jeg begynne med å vise dere de gavene jeg har fått, altså jeg har fått 2 gaver fra jeg. Begynner med, så kan jeg vise dere denne her. Det er denne her jeg fikk fra ene søsteren min. Sånn med de. Og som jeg kan ha ute på altan, som jeg kan ha som pynt der, hvis jeg vil det. Som ser passet perfekt. Andre tingene mine er litt mer teknologisk vidunder, og det er jo denne karen her. Google Home, selvfølgelig. Og de som vet hva det er, de er jo sånn, kan snakke til han så hei Siri, eller noe sånt. Eller er det hei Google? Jeg vet ikke. Men i hvert fall den type ting at du kan koble til TV-en og slå på musikk og diverse ting med denne her innretningen. Det er utrolig kult da. Her er det jo selvfølgelig da jeg da sitter i stuen når jeg ser på TV. Jeg bruker selvfølgelig denne foran sofaen her som jeg ligger på. Så jeg ser på TV-en her med denne karen her. Da har jeg ja, en PlayStation innimellom der. Til venstre har jeg kanal digital sin boks. Vent til høyre er til senter litt sammen for TV-en er sånn egen boks. Her er det jo litt sånn spillhyllet min. Jeg beklager at det er litt sånn mørkt, som jeg kan zoome litt inn. Slik at det ikke blir for lys, så kan man bare se de. Jeg har egentlig hatt en egen video der jeg viser dere de spillene. Litt film og diverse ting som står på det her. Og selvfølgelig, her da når jeg var liten. Ah. Her er min 2-årsdag til venstre, og meg på trehjulsykkelen min. Jeg har også ting ute i den hyllen borti der, men det vil ikke vise, for det er med familiemedlemmer, konfirmasjoner for meg. Her er jo selvfølgelig filmhyllen min, med diverse pyntegjenstander. Til venstre her, høyre med meg, har jeg Final Fantasy Ultimate Archive. Som det står, og Diablo 3 Collector Edition. Konseptart-bilder fra en fancy-verse bilder, og sånn diverse informasjon. Her har du superhelt-filmen, kan man kanskje kalle det for. Diverse filmer fra Marvel. Og til høyre har jeg diverse filmer fra DC. Og denne her, kan her, det er Smallville TV-serien. Og her har jeg diverse filmer som jeg har. Ja, diverse filmer som jeg, det er en del filmer her som jeg ikke har sett enda, som jeg har faktisk lyst til å se. Sånn så jeg har en egen norsk samling her. Skjelve, 12. mann, dette filmer da? Ja. Børning 1 og 2, Kongens Nei, Pioner og Bølgen. Jeg har litt mer sånn seriøs samling. Fra Rambo, Indiana Jones, så Fast and Furious, Terminator, Chronicles of Riddick. Så er det sånn skjelett her. Jeg vet ikke hvorfor jeg er der, det skjelettet her kjøpte jeg når jeg var i USA. Når jeg var på sånn skoletur, når jeg gikk på folkehøyskole i Molde. Da var jeg i en sånn butikk, der så de hadde sånne diverse ting, og da fant jeg denne her karen her. Og jeg tror jeg likte den veldig godt. Og når jeg skulle dra hjem over på flyplassen, så åpnet de selvfølgelig boksen så denne her var i. Jeg begynte å lure hva dette her var. Så når jeg skjønte at det var plast og sånn, så lot de det være. De begynte å lure selvfølgelig, så jeg. Denne her har jeg kjøpt da på CD-en. Det er Ringenes Herre, selve ringen. Med Ringenes Herre-samlingen og Hobbit. Og på her har vi mer science fiction-samlingen av Star Trek, Transformers, Star Wars, Aliens og Predators. Under her har jeg TV-seriesamlingen, som jeg liker veldig godt. X-Files, Sopranos har jeg ikke sett hele enda faktisk. Supernatural, Varg Veum, det er sånn alle de norske Varg Veum-filmene. Harry Potter, Tilbake til fremtiden. Og James Bond, gjelder alle James Bond opp til de nå, inkludert Spectre. Under her har vi MacGyver, Star Trek SG-1 og Atlantis, og Person of Interest, Heroes, Prison Break,
Breaking Bad og 24 timer. Jeg elsker alle disse seriene faktisk. De gjør jeg det, derfor jeg har de her som en samling. Og her er du selvfølgelig, der er du sitter selvfølgelig, når jeg spiller og rekorder. Her er min kosehjørne, kan man kanskje kalle det for. Så kommer vi ut til gangen da. Du ser på, her er alt jeg connecter mellom disse forskjellige rommene. Og her er alt av sko og klær. Ute i jakker. Og selvfølgelig har jeg to sånne duer. Jeg vet ikke hvorfor jeg har, men jeg liker dem veldig godt. Men jeg har ikke brukt dem selvfølgelig, men jeg synes det er kul å ha. Denne døren her er selvfølgelig soverommet mitt. Jeg vil ikke vite det fordi det er så rotet der. Det er i hvert fall mitt private rom, for å si sånn. Hei, hei. Denne døren her er mitt gamle soverom. Dette er selvfølgelig leiligheten som jeg har tatt over etter min far når han døde, selvfølgelig. Og her inne var stor PC-en min også. Selvfølgelig, det her jeg sov i før. Men nå er det selvfølgelig blitt et skroterom, så jeg får så vidt åpnet døren, så blir det bare dumt å vise dere, fordi alt av rot og diverse blitt et lager inni der. Det er ikke vits å vise, egentlig. Hei, ja. Jeg har to sprayer her. Så er det sånn, nifty. Døren bak meg er utdannet døren. Og døren her er, ser du det her, en toalett der. Kan du vise dere? Sånn ser det, med diverse skap. Dusj. Skap igjen. Toalett og vask igjen. Og her er selvfølgelig kjøkkenet mitt. Det er her jeg driver og sitter når jeg spiser frokost og mat. Hvis jeg skal spise middag og sånn, pleier jeg å sitte i stuen, for jeg liker å se på TV-serier og sånne diverse ting. Kaffe drikker jeg ikke, men jeg tar det veldig i tilfelle hvis noen vil komme på besøk, så har jeg det hvis de vil ha det. Vask, diverse ting, og fyr. Så skal jeg pakke der, så er vinduet der borte, så jeg ikke har lyst til å vise for mye av det. Selvfølgelig, av private grunner. Her kan du se temperaturen ute nå, og inne selvfølgelig. Jeg synes det er en grei temperatur egentlig. Perfekt egentlig på meg. På min del, så liker jeg det best, altså. Da har vi stor leilighet med det egentlig. Jeg skal egentlig ta og slutte her. Jeg vet ikke hvor lang videoen blir i det hele tatt, så vi ser det nå. Så, jeg håper dere har koset dere og sett hvordan livet mitt i et sånt lite leilighet som fungerer veldig greit for meg, siden jeg lever det single livet, og jeg er egentlig ganske fornøyd med det. Yeah. Så hvis du er ny til kanalen, så må du selvfølgelig abonnere. Det er noe annet om så trykk på tommel opp. Det satte den også pris på. Så inntil neste gang, folkens, så snakkes med deg. Hei ho! Yo, listen up, here's a story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue like him. Inside and outside.